13. Altså, oppgave 1. Anleggskontrakter. Der må jeg bare si at den hadde aldri blitt laget i dag. Altså, i og med at de har nedtonet emnet anleggskontrakter, så har de nok neppe kommet og gitt en så avansert anleggskontraktoppgave. Men jeg skal gå igjen spørsmål A, for det er innenfor det som fortsatt kan... A og B, egentlig. For det er fortsatt innenfor det som skal gis. Mens resten er relativt komplisert. For spesielt interesserte, så kan jeg kommer til å legge ut en detaljert løsningsforlag på en oppgave. For jeg har et detaljert løsningsforlag på debit- og kreditform. Men det er for spesielt interesserte. Og da kjører jeg det besvarer seg på hele greia, men jeg kommer her i gjennomgangen kun til å ta A og B. Ok? Det er den. Oppgave 1. Og så oppgave 2. Det er da en skatteoppgave. Den er vel 60 minutter. Den er relativt romslig, sånn som jeg ser det. Men det går på S1, S2, S3 igjen, altså. Men den er relativt grei, og spesielt her også kommer dette med USA skattefordel inn. Vi skal se litt på det, men vi tok det ganske grundig, knyttet til den forrige skatteoppgaven. Så det skal vi ta litt med Harlab. Så kommer det en kort teorioppgave. Ved løsningen av denne oppgaven skal det henvise til aktuelle lover og regnskapsstandarder. Beskriv kort reglene for hendelser etter balansdagen. Og drøfte reglene etter balansdagen og sammenstillingsprinsippet på avsetning for reklamasjonskostnader og garantikostnader. Tre sider. Ja, sa jeg det i stad? I stad var det 1-2 sider. Det stod at du skrev lage et notat på 1-2 sider. Her har du også en halvtimes oppgave. Jeg bruker å si det at en sånn mal, kanskje litt i underkant av en mal, det er at du bør i hvert fall ha en 3 sider per time. Og her vil da si 1,5 time. Her forventes ikke mye på en halvtime, men det er jo ganske lett å svare på den her da. I hvert fall hendes etter balansdagen. Vi skal komme tilbake til den, men det er kort teorioppgave. Og her må jeg bare si at her er lett å i hvert fall klare å skrive noen linjer. Folk har jo MRS-en å gå etter. Ok. Da håper jeg at dere kjenner igjen oppgave 4. At hukommelsen er såpass... Denne har vi tatt ganske nylig. For det var innledningsoppgave nummer 5. Med visse modifikasjoner. Ser dere det? Og så kommer det en ganske stor konsernoppgave. Faktisk på 2 timer. Er det due diligence? Det har dere hørt før. I verdenshelsekurset, var ikke det? Ok, og så er det relativt standard, men her skal vi da sette opp konsernregnskap. Og også tilleggsposteringer på et par tilleggsspørsmål. Sette som sådan er bare innenfor det forsvarlige tidsmessig. Det er en oppgave som var vanskelig, og som da dere sannsynligvis forskånet fra nå, det er oppgave 1. Men skatteoppgaven var relativt grei. Skal vi bare begynne å se litt på det, uten å gå gjennom, så får vi se hvor langt vi kommer. Ja, skal vi se. Oppgave 1. Putin, megaputin. En virksomhet har spesialisert seg på å bygge eksklusive skip. De har spesielt rettet seg mot nyrike russere. Selskapet rapporterer etter norske regnskapsregler, vis løsningen i oppgaven, ved løsning, se bort fra moms. Et selskap hadde påbegynt et skip, Megaputin, uten sammenligning for øvrig. Dessverre er navnet enda mer aktuelt i dag enn den gang. Som i forløpig, pass på hva han sier på nettet ditt. Hæ? Ja. Da kommer mega Obama neste gang da. I hvert fall påbegynte et skip. Balansført verdi, 31,12 var 30 millioner. Alle prosjektkostnader vurderes som variable. Hvorfor sier man det? Ingen USA-skatt, altså ja, knyttet til
knyttet til vare, eller til kostnaden. Avtalt kontraktspris 200 og anslått totale prosjektkostnader 150. Hvor mye tjener man på prosjektet? 200, ja. Nei, 50, gjør du det? 200 minus 150. Skal vi se. Vi kan ta altså inntekter. Inntekter minus kostnader. Ja, de har lagt til grunn ja, ok, greit. De har lagt til, altså utgangspunktet er at de har lagt til grunn. Slapp av, her skal vi bare ta AB. De har lagt til grunn fullført kontrakt, og så ønsker de nå å gå over til løpende avhengig med fortjeneste. Ok, hva har skjedd til nå? Jo, de har hatt kostnader for 30 millioner. Da tenker vi oss at de har altså hatt kostnader for 30 millioner, gått i banken og betalt ut 30 millioner. Og så har de til nå, først da, utgangspunktet, kostnadsført prosjektkostnader. Prosjektkostnader, bare ført, det er jo her en kostnad, tenker jeg. Og det er noe greit nok da. Det er det de har gjort til nå. Hva innebærer fullført kontraktsmetode? Ja. Ja, fullført kontrakt. Du tar ikke gevinsten før kontrakten er fullført. Men hva gjør du inntil da? Balanseføre kostnaden, sant? Du tar det bare som endring prosjektet. Og så fører du prosjektet her. Ingen resultateffekt, men heller ingen negativ resultateffekt. Kunne det tenkes at det kunne få en negativ resultateffekt? Ja, hvis vi allerede nå innser at vi kommer til å tape på prosjektet, så burde vi kanskje nedskrive. Men altså, det er ingenting om her. Ok. Så skal vi over på fullført kontrakt. Hva er det vi beregner da? Oi og koi. Du skal glemme noe. Oi og koi. Hvis I nå sier her totalt på prosjektet. Nei, vi tar det her I. Hva var totalen for prosjektet? 200 mil, kostnad på 150, enn 50 mil. Det totalt for prosjektet. Klarer noen nå å si med hvordan, hva blir ferdiggraden her, eller fullføringsgraden? Kan noen klare å, ut fra tallet og klare på tavla, eller på lærerettet, kan noen si hva fullføringsgraden her? Hvor langt har vi kommet på prosjektet? Ja, hva sa du? 30 på 150. Ja, 30 på 150 er 0,2. Sånn, ferdiggraden er 0,2. Vi har kommet 30 på 150 av 150, altså 0,2. Hva kalles den metoden der? Regnskapsføremetoden. Og her har vi ingen annen informasjon, ingen ingeniører inne I bildet, som vil si at vi har kommet kortere lenger enn det vi trodde. Og det, jeg tror det dette her, det dere trenger å kunne. Altså, ferdiggraden 0,2. Det ingen ingeniører som sier at vi har kommet 0,18. Vi har kun regnskapstallet å forholde oss til. Og hva bruker vi da? Begrep oi og koi. Og da oi, hva oi og koi for dere? Hva oi er? Opptjent inntekt. Og hvordan beregnes det? Total inntekt ganger ferdiggrad. 200 ganger 0,2. Det 40. Og koi da? Totalkostnad ganger 0,2. Det 30. Og det ser dere at det jo samme som opptjent inntekt. For dette når vi beregnes for metoden. Så koi lik påløpte kostnader. 30. Altså en gevinst på 10. Da tar vi den fortryllende fargen her, og så skal vi ta korreksjonene som må gjøres nå. Før vi går på korreksjonene, hva skal resultatet av våre korreksjoner bli?
Skal du se bort fra skatt der også, så er det jo kjempegreier. Nei, det skal du ikke. Du skal ha med skatt. MVA, hva skal du se bort fra. Ok, hva blir korreksjonen før skatt nå av det vi skal gjøre? Hva er resultateffekten? Det mangler vel en 30 her da, gjør det ikke? Hva er resultateffekten? Sant? Hva er resultateffekten før vi startet nå, til nå? Vi har fullført kontrakt, resultateffekt er null. Hva skal resultateffekten bli etter at vi har gått over til konvertert til løpende avregning? 10, helt korrekt. Hva innebærer løpende avregning? Jo, du skal bokføre OI. Og det vil si at opptjent inntekt, kundefordring i balansen, da tar vi salgsinntekten 40. Men det er jo bare halvdelen i sannheten. Det innebærer også at vi må kostnadsføre en 30. Det vil si at da tilbakefører vi balanseføringen. Effekten av det her er jo det at vi har forbedret resultatet med 10. Endring utsatt skatt 2,8. Annen EK 7,2 til annen EK her. Annen EK her er 7,2. Vi er ferdig. Det var det hele. Altså 1 inntekt OI, 2 KOI. KOI tas for å tilbakeføre balanseføringen. Så kommer en regeltest her. Er det greit det her? Som sagt, jeg skal legge ut en komplett løsning på debitkredit. Den jobbet jeg en del med i fjor da. Vi var nede i Østfold og forelaste litt ekstra. For de hadde litt problemer med forelesere. Men det var jo egentlig litt dumt at jeg gjorde det, for nå er jo på en måte tema nedtonet da. Men da la jeg ganske stor vekt på en skikkelig løsning på en oppgave, men fra alle bokstavene, A, B, C, D og så videre. Men nå tror jeg stopper bare ved B, fordi at M-en er nedtonet. I tvil, altså, jeg må bare si, kanskje ikke sagt det der da, men altså, i og med at de nå har tonet ned M-en, så er jeg litt overrasket om dere får kontrakt i år da. Men, litt kan dere få, men ikke så avanserte greier. Men vi er ikke helt ferdige, vi må ta B også. Det går på regelforståelse, eller kjennskap, nemlig vurder kort om det er tillatt for dette selskapet å nytte fullført kontraktsmetode. Ja. Er det da? Hva må vi kartlegge da? For å si om det... Hvem kan bruke fullført kontrakt? Små foretak. Vi må kartlegge om det her er et lite foretak. Er det stort eller lite da? Ja, det ser ut som det er stort da. For at det har noen omsetninger på 200 millioner. Og hvor lenge skal kontrakta... Du har vel ikke noen direkte indikasjoner? Hva er sensforledning her da? Men poenget er jo at det er indikasjoner på at det er stort her. Og jeg vet ikke hva man sier. Men fullført kontrakt med kun tillatt små foretak, ja. Hvis selskapet kun har omsetning knyttet til et energiskipet, vil selskapet kun benytte fullført kontrakt på grunn av omsetningen lavere enn 75 millioner. Ja, og trolig en balansesum under 35. Ja, så indikasjoner er liksom... Ja, hvis du forutsetter at dette er ene, så er det et lite selskap, og det er tillatt. Hva konklusjonen er her, men det er ikke så viktig, men hvis du bare sier at ok, små foretak kan gjøre det, store foretak har ikke lov til å gjøre det. Og at i IFRS, så kan du ikke gjøre det uansett. IFRS tillater kun løpende avregning. Og så kommer skatt da. Skatt, ser dere, et yndet tema.
Skatteoppgave, 60 minutter. Deler av første spørsmål er lett å svare på. Resultat for skatt, 1 million. Forventet skatt er, altså 28% skatt, forventet skatt er 280. Hva blir virkelig skatt her? Det står at de har ikke fraspredte representasjon på 200, da effekten av det er 56. Virkelig skattekostnad blir 280 pluss 56, er 336. Og hvorfor det? Jo, fordi at vi har ingen indikasjoner på bom i fjor her, ingen informasjon om bom i fjor, så dermed så blir, må forventet skatt bli, eller virkelig skatt bli 336. Dersom skattekostnaden ikke utgjør 28%, forklarer forskjellen, og den er akkurat forklart, den ligger i permanente forskjeller. Og hvis dere har tatt S1 der, så har dere egentlig svart greit på det spørsmålet. Men du skal likevel beregne skattekostnad og betalbar skatt. Og den splitten der. Og skal du det, så må du jo via visse beregninger her da. Skal vi se. Det er ikke rart folk blir sliten av oppgave 1. Og her har dere beregninger. Det eneste som jeg bare vil presisere her, det er den der noe endring midler i forskjeller som skal inngå i S2 her. Sant? Du har sammenheng nummer 2, resultat før skatt. 1 mil. Ja, vi gjør sånn. Pluss permanente forskjeller. Det er rundetall her. Ja, det ble det, vet du. Permanente forskjeller på 200, og så endring MF. Og da har jeg sagt den endringen der, det er IB minus UB. IB-en var oppgitt i oppgaven til 1000. 1 million, mener jeg. 1 million. Her er det bare relativt enkelt å regne ut midlertidige forskjeller, ikke? For den var oppgitt alle sammen. Så det er bare liksom å summere, man skulle ikke beregne hver enkelt dem, man bare summere. En som er oppspåret er at når du gjør en sånn regnskapsmessig avsetning for en rettsak, så er det en regnskapsmessig kostnad, altså det er en gjeld som du setter av, det er en minus, for det er en gjeld du har regnskapsmessig. Hva er den gjelden skattemessig? Null. Når får du fradrag for den rettsaken? Altså erstatningsbeløp eller hva for noe? Ved utbetaling, realisasjon. Ved realisasjon. Dermed så utgjør den der, isolert sett, en stor utsatt skattefordel, og du ser faktisk at til sammen så er det en netto utsatt skatt, mindre forskjell som representerer en utsatt skattefordel på 25,50. Ja, og da blir det minus 22,50. Jeg tror vi har satt opp på den måten der, minus minus. Da vet du ikke at det er 1000, minus minus i pluss, 22,50, og du får 25,50 skal stå der, 25,50, og du får 35,50. Så det blir pluss 35,50, slik at grunnlaget for betalbar skatt blir 13,30. Spørsmål 2. Rent teorispørsmål, hvor har du regelen om at små foretak slipper å balanseføre, var det? Nei, det var betingelsen for å balanseføre, og da er det grunnen, det viktigste er å komme frem til punkt 2.4 i foreløpig standarden for skatt. Den har vi jo også nevnt tidligere i dag, sant? Når vi la oss gjennom. Og så stiller seg spørsmålet, hvis selskapet ikke balansfører den utsatt skattefordelen, hvordan vil resultatet for da i år bli? Jeg tror jeg skal gjøre det mye enklere. Her er mye enklere. Altså det er jo samme som vi gjorde egentlig første time, eller, ja, første, eller til å begynne med i dag. Det er bare at noe er mye enklere, for nå er det kun for ett år. Det første året de først gjør det her. Skal jeg ta det likevel? For det er sånn mange som sliter med det der. Vi har resultat. Sum er lik 100 i der, sant?
Og så hadde vi avsatt betalbar skatt. Den står uansett hva du velger å gjøre her. Betalbar skatt. Betalbar skatt. Den utgjør 1330. Og den er jo alltid sånn og sånn. Ok. Så hadde du utsatsskatt. Der sto den IB på 280 i til gjeld. Og så skal vi se, jeg regner ut det her i pausa. Og så står den UB. Nei. Kan dere regne? Nei, det var ikke det jeg skulle inn på. Helt alt. Ja, men vi må ta, vi må, jeg har lyst til å ha UB'en som vi skal fram til. Hvis jeg tar 25,50 og ganger med 0,28, så får dere 714. Det vil si at, og det er en skattefordel, sant? For det er en negativ reserve her, negativ midlertidig forskjell. Det gjør at vi skal komme fram til en skattefordel på 714. Skal vi få en UB her på 714, så må vi debitere her med 994. Og vi må kreditere her mot post endring av skatt på 994. Og da får vi til Anne EK. Ja, mye fikk vi da. Ja. 1330 minus 1 million. Hvor mye var skattekostnaden da? 994, da fikk vi. Ja, skatt, ja, 336, ja. Og da får vi 1000 minus 336. 664. Til annen EK, 664. Ok, så poenget, hvis vi nå lar være å balanseføre en utsatt skattefordel, det vil si hvis den skal i null, så får vi kun lov å ikke ta 994, men kun 280 her, i stedet for 994. Samme her, 280 i stedet for 994. Det gjør jo at vi får mindre tilsvarende dårlig resultat, og plutselig så blir ikke resultatet 664, men det blir 1 million netto når M2 er 1050 blir det. 1 million 50. 1 million i resultat for skatt, en skattekostnad på 1 million og 50, det gir et negativt resultat med 50. Så i stedet for 664 der, så må vi overføre 50 hit bort. Og vi ser at N på Visa er at vi får et resultat som er 714 dårligere. Differansen er 994 og 280, og en annen kapital som er 714 dårligere. Og vi utsetter skattefordel i balansen går fra 714 til 0. Ja, sagt på en komplisert måte. Ja. Greit. Så var det den her hendelse etter balansdagen, ja. Det er hvis vi skal bare gjøre litt refleksjoner rundt den oppgaven, en halvtime hendelse etter balansdagen. Det er stort sett bare å det er stort sett å finne den der noe standard nummer 3, nei, nummer 13. 3, ja. Andre var betinget utfall. Og diskutere litt det som står der. Og det, det man differensierer på er ting som har regnskapsmessig virkning og ikke regnskapsmessig virkning. Og det som er avgjørende der, det er på en måte om når hendelsen fant sted, når selve ulykka eller hendelsen eller det som forårsaket kostnaden fant sted. Og grunnen til at det da skal
kanskje det her blir sånn. Aha. Grunnen til at det må gjøre det, det jo på en måte sammenstilling, at på en måte at du skal periodisere kostnaden i den perioden den hører hjemme. Så stilles et spørsmål om drøft reglene for hendelse etter balansdagen og sammenstillingsprinsippet på avsetning for reklamekostnader og garantikostnader. Har du hatt, altså hvis du har forårsaket en garanti eller en reklame i en periode knyttet til et salg, så skal jo den kostnaden kostnadsføres på samme periode som salget. Skal avsettes på samme periode. Det har med sammenstillingsprinsippet å gjøre, at resultat og kostnader som relateres, som hører sammen, skal være i samme periode, og det henger også sammen med periodiseringsprinsippet. Ja, og da, det du gjør da, rett og slett bare prøve å komme fram til beste estimat, og så gjør du, avsetter du så godt du kan ut fra den informasjonen du har på balansdagen. Noe som særlig mer er vel ikke å si her? Nei. Ja, sammenstillingsprinsippet, ja. Men gjerne henvise at det er lova. Beste estimat av alle sannsynlige reklamasjon den dagen du avlegger regnskapet. Du skal bruke, du er pliktig å bruke all informasjon fram til den dagen du avlegger regnskapet. Ok, hvis du styrbeløpet er bemannet til onsdag, og så skjer det en ny informasjon om noe som eksisterte på balansdagen på tirsdag, så kan ikke du tilbakedatere styremøtet til mandag og si at det visste du ikke noe om. Du må hensyn ta alt du vet om på balansdagen. Eller på avleggelsestidspunktet. Når styret vedtar det her. Ja, det mer å si da. Det er viktig å ha litt på dem, altså. Det er jo en takknemlig oppgave egentlig å skrive litt om på en halvtime da. Verre hvis du fikk 6 timer om det her, da ville nok en del gå kanskje, vet ikke. I hvert fall sensor. Sensurere en sånn oppgave på 6 timer, det er verbal oppgave. Det er litt artigere med tall. For i tilfelle med Hyrema og Alta firma og gruvedrift så var det jo snakk om tall, men vi har jo hatt det her ganske nylig som innleveringsgave nummer 5, så jeg har ikke tenkt å ta den så grundig. Ingen protester. Skal vi begynne på oppgave 6 da? Og se litt på den i Nei, oppgave 5. Det var en liten test for å se om dere så. Oppgave 5, 2 timer altså. Det er nok ikke påkrevd det kanskje her da, men det var en litt sånn omfattende oppgave. Jeg prøvde, ja, jeg skal ta over først da. Selskap som kjøper 75% av aksjene i drift for 3400. Og i tillegg så på, her så har du sånne transaksjonskostnader. Altså det kan være en advokat for eksempel som ordner papirer og avtaler og hele pakka. Nå er jo det å selge et firma er mye enklere enn å selge en eiendom. Eiendom så er det jo tinglysing og alt sånn. Å selge et firma er i prinsippet en sluttseddel, men det er en avtale på noen sider da. Det har advokater greier på. Det ble foretatt en due diligence, det har dere hørt om før i verdsettelsekurset, i forbindelse med oppkjøpet, som konkluderte med følgende mer mindreverdier. Merverdi i bygg, 2 millioner, og så står det ikke bokført forpliktelse. Hva er det for noe? Forventes oppgjort i 2012. Oi, vi kjøper altså noe negativt også. Vi må ta med jeg håper å si et lik i lasten. Det eneste problemet her er at det er motsatt av det dere er vant med merverdi, men her er det plutselig en mindreverdi, altså på en måte en ikke-bordforpliktelse som dere må hensyn ta i merverdianalysen. Enten så har revisor gjort en dårlig jobb siste årsregnskap, eller så er dette noe som har oppstått i løpet av året før avleggelse av regnskapet. Men det burde jo da vært med i prinsippet. Så står det goodwill avskrives, og så har vi da
balansen. Og da ser vi at vi har en annen egenkapital her på 1720. Og her har vi ingen utbytte, ikke noen utbyttekomplikasjoner her. Så står det at du skal gjøre en merverdianalyse, og der står det at goodwill skal kun være tilordnet majoritet, ikke minoritet, som vi hadde i sted. Her er ikke den, den er relativt uskyldig. Det eneste er at du må også her trekke ut da, ikke bokført for pizza. Du, for å si sånn, hvis du kjøper en bolig, for 1 million, og den ikke har gjeld, så er det verre enn å kjøpe en bolig med gjeld på 200 000, for å si det sånn. 1 million og gjeld på 200 000. Ja. På borettslag så kjøper du gjerne, i tillegg til borettslagsleiligheter, så kjøper du også andel av fellesgjeld, og da må jo kjøpesummen din være kjøpesum pluss andel av fellesgjeld. Det har blitt samme her, at du her overtar også gjeld. Her har han forutsatt da, at den kostnaden som gjelder representerer, har en skattefradragsrett. Det er forutsatt her. Så beregner vi majoritet og minoritet, så kommer vi frem til en goodwill på 1338. Den her er ganske streit, må jeg bare si. Det er ikke noen komplikasjoner med det her. Den biten er grei. Og så har vi da en rekke regnskapstall. Investering for 2012, investering og drift, og så kommer da noen tilleggsopplysninger, ikke så mange. Her står det investeringer benyttet kostmetoden for behandling av drift i selskapsregnskapet. Det vil si at her har du da en aksjer i datterselskap i 3600, og det stemte jo overens med nei, søren. De 3600 vi hadde her da. Sant? Stemme overens med den. Og så står det videre da at drift har solgt varene til investering AS, varer til investering for i alt 3000. Drift har en avanse på disse varene på 1000, det vil si 50%. Stemmer det da? Ja, det stemmer. For avanse regnes av varekost. Varekosten, altså her nå har du jo salg, varekost, bruttofortjeneste. Her er det 3000. De har tjent 1000, sant? Avanse på 1000. Det vil si, avanse regnes av varekost og er dermed 50% av varekosten. Bruttofortjenesten regnes av omsetning og dermed 33,3%. Bare så begrepet er klar. Ok, 20% av disse varene ligger fortsatt på lager hos investering ved årets slutt. Og ganske enkel konsolidering her da. Det var lite sånne intern opplysninger, elimineringsopplysninger. Hvor skjer dette her? Jo, det skjer i datter, altså drift da. Akkurat sammen som vi gjorde i stad, men her skal du på en måte hensyn ta det inn i her er drift, og her er mor eller investering da, alt etter sånn. Og så kjøper de varer for 2000 og videre selv for 3000. Altså en intern gevinst på 1000, men så står det at varene er fortsatt 20%, ligger hos investering. Det vil si at av den gevinsten så er kun 800 som er realisert for konsernet. Så i forhold til det som er bokført i den gevinsten som er bokført i dattersitt regnskap på 1000, så skal det tilbakeføres 200, slik at vi kommer ned i konsernets gevinst på 800. Så det er en eliminering her. Utarbeid konsernregnskap og alt det der på grunnlag av det her. Ja, nå har jeg ikke korrigert noe her, skal vi se. Ja, jeg skal se etter om vi har en alternativ løsning. Nå har jeg heller ikke kjørt sånn resultatfordeling da. Er det noen som har gjort det?
kjørt resultatfordeling og satt opp, regnet på det her. Men det er jo en, altså vi har hatt mye mer kompliserte konsolideringer enn det her tidligere. Så det her er jo, det er jo innmari enkle moment her da, for å si det sånn. Vi kan jo se etter til i morgen da, om vi har en sånn et regnark på det her. Det skal vi se på. Ja, og så står det forutsett alternativ. Skal vi ta dem to neste i morgen, eller? Ja, tror det. Vi er nesten der, altså. Ja. Vi skal avslutte den her i morgen. Vi skal se om vi finner et regneaktøker og vise det her som alternativ til løsninger. Skal vi si det? I morgen så har vi laget et lite program. Stemmer det? Da var det bare noen små enkeltoppgaver. Noen små. Skal jeg først avslutte den her. Har en litt på denne. Og så tar vi det som er program i morgen. Og der er det blant annet lagt opp hos en oppgave som går på endring av regnskapsprinsippet. Og så er to oppgaver til, var det ikke? Ja. Det er lagt ut, ja. Det er lagt ut under informasjon, så ligger det noe som heter forelesingsnotat, detaljert for nummer 13, 13b og 14. I dag er 13, i morgen er ekstra forelesning som heter 13b, og så mandagen er 14. Og torsdag med uke er 15. Ja. Så det ligger et detaljert program under informasjon.